Oppland fylkesbibliotek markerer Bjørnsonår 2010 i samarbeid med Kulturstua i Ro og Gausdal Folkebibliotek. Kulturstuas Bjørnson-menyer og kåserier fra en rekke kulturpersonligheter settes sammen til kvelder med litteratur og mat i skjønn forening. Gjøvik-forfatteren Helge Dahl skrev i 2008 biografien Bjørnson i Roma om forfatterens mangeårige forhold til byen. I mars besøkte han Kulturstua i Ro og kåserte om Bjørnsons matkultur i Roma. Bjørnson skal ha sagt at han i prinsippet var avholdsmann, men gjorde et unntak for champagne. Det daglige, det tror jeg han gjorde, for faktum var det at han måtte ha et alibi for å skåle med noen. Og først var det barna, så var det barnebarna, men det var så godt da. Så fant han jo en glimrende idé. Det var jo noe som het en helgenkalender, og der var det jo en for hver dag. Så da hadde han en god grunn til å ta nok en skole. Så var til alt overmål fikk han på vårparten 1898 tilsendt en kassa av pavens favorittvin. Som den kjente forfatteren var, ville fabrikanten gjerne få ære ham noen smaksprøver av den herlige, deilige, geistlige vin. En god årgang. Og det fulgte med to bind fotografier og uttalelser fra kjente kvinner og menn, som det sitat, den hadde gjort godt. Den smarte fabrikant prøvde altså å bruke Bjørnson som ledd i markedsføringen. Han lyktes ikke. Karoline måtte konstatere overfor døtrene, for far passer den ikke. Men tanken er jo frapperende. Paven og fritenkeren Bjørnson i felles vinkampanje i Roma.